det hei Mumi love henne å komme om via santene løtte skjeljon og goggum. Mumi! Solen ryser ur havet og her stender Klara. Å nei, gav morran hei etta. Hva er Mumi på hva? Hva vil du, Mumi? Du tog seg om en som var klar og sier at morran skulle teka henne. Ja, nu... Jeg sitter skriver en sjønleik. En sjønleik? Ja, så gjerne skriva etter harvna battene, jeg vil to å skriva noe sjønleik. Utan til Løyve Dæpers fakra Klara. Navnet er kanskje ikke hardt godt hos i et la... Hvordan vil Rosalund? Ja, kanskje. Så flott. Hvordan ganger? Jeg finner bare jota skjølger. Oi, trett. Finner du ikke akkurat kjøtt nå, Mumi? Jeg røyner leit opp i stedet. Ja, men dette er det beste stedet. Jeg røyner likevel. Oi, som en vøker. Hei. Hva er du her? Har du ikke gått i sjel? Nei. Hva er du så greier deg fram? Jeg hadde bare vite hva dette var. Dette var kjølsomt, ha? Jeg er ikke øyde, ja, Mumi. Det ser da nekk penere ut. Ja, jeg har blitt vaske henne. Men det er jo en gammel lampa som i eventyr nå. Nå kommer du ikke alltid til eventyr nå. Det er bare en pura vanlig lampa. Du vet ikke hva det hender om du knutcher henne. Atla du å gjøre det? Ja. At vi andande lampene, det er bare en søva. Og når det flenner for dem, jeg vil røyne da. Veist du vel, jeg er rundt i eisene, men det eneste som hendte var at jeg var grønn rundt fingrene. Ja, tog du gjør det ikke rett. Drønner du ikke. Kanskje skal man si også eisene. Lappi, ande, hør med kære, ande, kom fram. Ja, det er jo ikke helt rett. Du skulle ganske helt sagt det, se, med det. Ja, hva skal du gjøre? Knutja meg, da. Hei. Hva vil du valgt kvinna? To bøyer og jeg akte. Kom så virkelig ur disse lappene. Ja. Så du virkelig lappi, Andin. Ja. Men så la så lampi Andin ikke ut i båtene. Om du virkelig vil hava det, kan jeg saktas predek hva det er lappjanden. Mynden er kanskje fra at du var ungkår. Er jeg eneste sanne lappjanden. Så? Vil det si at du kan oppfylle etterkost innskje? Tja henne jeg ikke tjatær. Men det var jeg som klav han opp. Hever ungan tøtning, henda unga damen var tannig kattla jeg med. Hva skal du gjøre? Du kan røyna byan om akkur som du alltid er innstørsnorska dette. Boja nå, et perlehalsband. Jeg lurti og akte. Hei, boja nå. Han gav meg ikke stund til at hokse om hva de ikke mer allermest. Du kan alltid djevne holdskyttene atter om du ikke damer henne. Men damer med henne, så kan du slippe knutja lappene neste vær og ikke til akkurst. Fint. Vis meg så hva det er du knutja henne. Jeg skal knutja her med en spekelige. Ok. Jeg halte det sier stå fram. Jo, helt fri enn kom fram, halte jeg. Nu
kommer han. Så väl fagra sprunt. Fantastiskt. Hette akkurat har jag vi yngst med. Tack för det, Ante. Och jag tackar för fröken. Skal du nå inn til lampene? Ja. Det var godt. Du så kan jeg løyve der ut neste før. Nå er jeg innstemmer akkurat. Rolig lille mun. Om det er utførlig å krype ur og i lampene, så kan jeg også bare innsette nå beina veien. Jag kan tyvärr bara uppfylla inte ta ropa över ramen. Fui. Ja. Det gånger inte korten. Fui ikke? Helt einfalt att hui att jag kan uppfylla mer än ett inch om vikna i nöjsta kvilla mig i mittlen. Nå er det til. Men det man eisen være strevet at oppfylle ikke av følge i heilom. Ha, helt du inte att är en starkare ande. Jag kan göra allt möjligt störtliga. Hva til dømes? Det är mot landamal. Mumi, vi ser inte om lappen, Nei, så var det. Vad är navnet att tuja? Rosa och tulipan klingar lika väl. Nej, det gör inte väl att det är nej, det gör det inte. Jöss, som det är tro på det inte. Halka latin som det gott att inte säga dem men allt. Jag aldrig finns frivist till att jag kunde färra ut om notterna. Här att tratt suttjika folk huxar och vad det hänt. Nu ska vi suttjika Mumi trött luttle huxar om. Forsmåttenar hette rävligt. Nu skiljer bättre kvian är så däper i halt i omskriv hette lujte synder. Hetta må i öllför bröjtast och hetta. Och i grunden måtte heila måle vitte omskrivas halka allatin. Hverju lujtist detta? Hverju gjørst detta? Du varst ikke med det? Ja, Onker jo løsere rett i sjøvlagen, Jamer. hvor har vi gjort det? Det er just det jeg regner jeg finner til av. Det er mer en gata, det er. Det skulle ikke være to, Mumi. Nei, hvor skulle du gjøre det? Hette er skammelig. Jeg halte i øysen, han er ikke lite nesakjarvuk hvor han så enn er. Ja, det er visst. Men det er ikke det ringkaste. Han har brøtt just i tøymestøven som jeg visste ikke var Leo. Men aktivist, han kan ikke ha gjort det bedre. Ja, men jeg må si at det er satt at sier etnast hon er bedre enn noen jeg. Så skulle du bare bli glad, hvor heldig du ikke? Ja. Nei, det var godt jeg ikke gjør det. Jeg skriver selv vi ånker hjelp så løs det her. Jo, att det bara helt fint om där damer sover i fjätse. Ja, men det går så en gåva jag finner. Olvara, helt du att jag kan släppa röjnarna? Självande. Det klär oss inte här så väl. Det ber kanske ända till att lära sig damars lukt. Jag kan bara be om ett pärleband till nöjsen, lilla klamoj. Han må være overhåndsryker av sin djeveren. Ja, men jeg visste ikke om at jeg har nøjt om alt hos minst 5 fædre. Vi finner det andre steder. Det er rævligt. Ja. Synes din profil Fjong. Han tar tjov skulle kjøtt penger. God dag, herre politimestare. God dag. Skunde til nu politimasteren. Annars vil jeg sin rævlig tjåren. Alt sin penger. Hatt han borster helst ikke mange dalen og langer. Lovlig profil Fjong.
Hva bæger? Hever onker ståle fra der? Alt best så hever tidsi mot dyra peileband vi tjej og peilen. Det løntjast og i grunden i her som peilebanden ut i høver her. Hvor er nu? Det kjenns vatten. Lett meg det stue! Ja, politimarsar i handtakken av måtte tjaunen hever halsebandet kommer. Hva hender? Ja, så til det. Smager tjauer ofta når alla ringas då. Hette halseband jeg snorska det dan. Nu har vi ikke hossegel, så det lojer eisene til tjauer. Andre skal komme her og si at det er tjauer. Sier meg, eier du hette halsbandet? Sjálvandi, en gav jeg finne. Bra akvarium? Det et landarmal til Mumi og mer. Et landarmal. Låst ikke etter det som terråten i var i peste. Jeg har ikke at sikva bøttene likva kæra frua. I teimen omstøven tei komme ur. Har jeg mist det? Ja, men lukka mui. To og tunne omstøver til en harspa. Stekka nu, og spyrir du om stekka nu. Alle bare embasmann i arbeidet. Nu har vi han! Ja, ikke var det, men gaven hever han gåar. Lukte til dømes etter hesson. Så i solen ryser og her stendur klara. Hatt alt ikke vært så framårskærande. Ja, det var det jeg selv jeg skriva. Orsaka. Ja, men det kom til Johan ekka så løys. Kvist hver gasslar jøknen klokkan her, nu planar i Estre og Julie i solen. Røys vekra sol og køving kalta mamma. Og nu i styrter og bløyker av arme. Hva solaris? Han øysene brøtt navnet. Julie kanskje mer romantisk. Ja, og en av ærastærene hei skriva nekka så løys halvtid. Og hvert er navnet av tuja, rosa og tulipan klinga lykka vel. Men så løys malber okkar avkjent i stjerse. Her vil nevna rosa hei enka eins vel vi ørum navnet. Og Romeo, om han ei at Romeo vær korsne eins fullkommen om han ikkje bærer ta navnet. Hvert sier tid så dette ikke godt. Hatt er jo som en evnalig høvendur. Det må man sige. Ja, han brukar kanskje i sånne år, men annars skriver han avbera vel. Du kan spørre be han hatt fram og skriva. Ja, det har man ikke vært nøyut. Men jeg husker om når han i grunden har gjørst alle brøytingene. Det må ha vært i natt, men jeg la flott og vel og svev mine gode sång. Det må være eneste tøyen du ikke skriver, eller gosse? Jo, men jeg har hørt om folk og ganger rundt i husen og nattartøy, uten at det selv grunner det. Mener du det som ganger svøvne? Jeg halte i øyne det var ovanlige møver da du vakna i morgen. Være? Ja, jeg var i grunden ikke møveren, hva? Mener du at du selv har gjort disse brøytingene i sjånleikene i svøvne? Jeg så senaste dagen har vi satt å si haft nekva trobeleikere av oss som person i leikene, og det har sannelig ikke vært lagt å slippe videre ved skrivingene. Men Mumi pappa, Men av til viskan hever ei seg arbeid ved trobeleikene, og hon hever finnst mer færre ur sånn i natt, skunda meg til skrivebordet, teka pennen og leta sannan skallskap fløyma ur meg. Yippie! Frolic-stinky! Nu får jeg alt som jeg vil. Stekka, så det sier du skal stekka. Hundans! Hvor ser du om det hvis det er så skjøtt? Jeg vil lytte på hva vil du for å sted? Det er sjolver. Jeg har ikke tog at fatta nå politimesteren ned i hølen og mammer. Stekka, lytla moi, politimeister, du skal akta med. Så er ikke mer av det etter? Nei, men jeg vet vel hvor du renner. Du vet jo på at du stålet at du hever i håndene. Det rekker ikke til, han ikke tog en lampa. Nei, men åpner eirene, og du skal ikke stjæle fra fettelei. Hei, stekka tjaunen og tætjala for søren! Kjøp meg til lampene! Hatt han lyst akkurat lampene som jeg fann. Det er en teppstink du steien. Lampan, skunda der Mumi stikke og tidsi gamla lappena.
Ikke slippe bort til henne. Hun hatteslig hans hånden. Hørte du hva du sier? Sier hun ganta, lappa? Kom, Mumrikor. Ja, Och det lever där bjärka med låta lilla boy. kom hända mig stycke så skal jeg hjelpe deg. Jeg sier kom hända veien. Han åpner en lampa. Helt åre! Jag vill ha det boy. Det er som fammelag. Kom igen med det. That's nice. Hej, Thomas på den lampjanten. Krabbujer harri mun. Sier herre. Nu är det Harry Ansara och då kör han som Epian. Det kan färdig, helt bara slutt hent i søvn. Ja, men heter han inte skräcksöva to. Jag hörde själv att jag snart ska till den yngste ett perlehållsband från honom. Nu blir jeg klarna. Jag självande får det en halsbande. Nå, lad mig nu så Jack. Vad instämmer mest av Atlant? Vet du hva jeg tenker? Altså, lampeanden kan bare oppfylle 1 inch om vikene. Tura inte bara lumpa med. Sier meg herre Ander, hver stjås du halsbandet? Stjolta. Ja, hver fikk du hendra av deg? Herrenon. Og i husen kjaf fru Pirifjan? Känner jag inte. Vil det si at du stjølst halsbandet? Jag var nek omaka läsare. Jag har alltid instämmer lite som kan leta alla horar mer nu. Jo, Ante, kan jeg spyrja deg om meg? Jag har alltid stått att få en säckfotland av Gottle. Jeg var ikke to i brøttet til som Mumi papi har skriva, ha? Nakrar apöte var nejuar. Så vanligt bara nu heller inte. Härom prant vid de fejen Joppe som unga mannen som grämde sig att du heis nek struja var skrivande sjönleggen. Mumi? Det är självan tryggaren inbrott. Men hinvägen var inte glömma min yrste standlika. Jeg helt nå bare kjenne at du ikke var nøgt ved leitjen, mamma og pappa. Og jeg ville så fein at det skulle bli etnastjøtter, skyle du ikke til. Men jeg er ikke vant at han får å brøyte alt. Hej, jag tar till Lidjelin. Men vet du hva? Jeg hadde ikke at han selv er funnet på det som han skriva i. Ångsvagna helt i at det var mer så kjent. Ja, pura boy. Ja, han har stålet alt ur en øron leitje. Fri at man vet at du gjørs alt om at du... Nej, nu har vi inte vita så galet. Nå, synder her man Lise. Kan ni färra nu? Nej, stäcka. Jag var bara inte vid nästa vecka på ena vägen. Tyvärr, herre mun, det gånger inte. Vi såg i nästa vecka, farväl. Här ser switcharen. Hit hittas ikke mer en vike, og heldur ikke mer måned. Hun eier ikke seg lampene, gamle moin, og jeg vet vel at hun alltid ikke til en lite som kan lede alle horar opp. Halt att inte kunna kräkva sig lamporna för mer så för det skojv. Jag ska finna en akvärdig som kräkvarna skalle. Du, Mumi. I alltid tid nu så hattes lite här var så lamporna här. Ja, rett over to, mamma og pappa. Kväll till vi skulle köra vid lamporna, Mumrikor. Nu er vi gans færdet. Hej, jag kommer an! Nå, Mumrikor, skulle vi fære til verska? Ja, hva kan ni gjøre for det kun hese fer? Kanst du få gantakatene komme her? Det man ni kunna om det tidigare inte. Hvor vil du ha gantakallen her, mamma og Jeg husker som så at tryggast av steg og gøyma lampene være nær i ære gongostjøtene. Og den eneste jeg kjenner som kan beina han så lengt bort er gantakatlen. Han var inte så lätt att finna, men han lovade jag komma kött. Så vant jag vi suttas åter om en vecka. Bye bye.
Lange vær, men at enda jotta I gandakalleren at senda lappen opp på øyne utkjenda gongostjøten, og det var I grunden bare godt, tog det må være tjejeligt alltid å få øll sunni innskje oppfyllt.